I Lumio kan du lage variert visuelle sider for mer spennende digital undervisning. Bruk ny sidefunksjon og velg mellom de ulike bakgrunnene, temaene og malene du finner i Lumio-biblioteket. Når du har valgt en mal, kan du videre velge hvor mange sider du ønsker denne bakgrunnen på. Når du har lagt til de nye sidene, så er du klar for å redigere innhold i siden. Bruk de innebygde funksjonene for å legge inn tekst, bilder, weblenker eller blekk for å skrive, illustrere og modellere. Videre kan du enkelt legge til en blank side i både redigerings- og undervisningsmodus ved å velge de tre prikkene nederst på siden, og så velg ny blank side. Nå er det bare å fortsette å legge til flere sider, aktiviteter, maler eller filmer, eller undervisningssider du har fra andre formater som du ønsker å legge til i din undervisning.